Yes, det er jo utrolig spennende å følge med, sånn som dere to utbyggere starter med dere, på hvordan dere egentlig, ja, den lyst dere har på å ligge i front og drive innovasjon. Hva er det som motiverer dere som utbyggere til å gjøre det? Du var litt inne på det med økonomien og sånn, men det, ja, det er ikke sånn at det gir ikke payback umiddelbart, liksom. Det er ikke vanlig å regne inn sånne type. Nei, altså, men det er jo å være en, for oss en del av det å være en attraktiv gårdeier for interessante leietagere, kunder. Det er å være en attraktiv arbeidsplass for spennende ansatte, og så er det jo å gjøre riktige ting. Så vi har en, hele vår identitet går på at vi skal ha god lønnsomhet, vi skal ha kundevennlig, kundegod kvalitet, og vi skal ha miljøriktige løsninger. Det skal vi være ledende på. Det er noen strategi Entra har hatt og valgt lenge, og så lenge du kan kombinere det med lønnsomt kundekvalitet og miljø, så blir det jo hakket riktigere enn uten miljø. Da. Ja. Ja, dere har jo vist det. Dere har jo blitt ettertraktet på børsen, så nå gjør dere jo riktig. Kanskje ikke bare disse innovasjonsprosjekter som er villige til å investere i, men hele porteføljen, tror jeg. Men, ja, det er en del av totalen, da, som det er i hvert fall, det er jo en del, viktig del av totalen, ja. Men det var ikke bare det. Nei. Jeg kan jo si at vi i Lille Birk & Co. Har faktisk også de samme type mål eller verdiene som Entra, da, i forhold til det å ha på kvalitet, men også lønnsomhet og miljøbevissthet. Og når vi snakker kvalitet, vi bygger jo hjem, vi bygger jo boliger til noen som skal bo der, og da er det viktig for oss å involvere de hele veien, enn å lage noe vi trykker noen inn i, så de må tilpasse seg. Da ønsker vi å liksom ta den kundebiten og kundefokuset. Og det er derfor vi har kommet opp med mange av de løsningene vi har gjort. Vi har snakket veldig mye med de som skal bo der. Hva ønsker de? Hvordan kan dette bli bra for de? Og så ser vi at dagens familie og samliv er jo veldig annerledes enn kanskje det han var før, når vi alle skulle ha en 2 eller 3 eller 4 roms, ikke vet vi. Men vi ser i hvert fall at behovene er ulike, og det er en stor drive for oss. Å liksom klare å få kundene inn i noe de har lyst til å bli glad i. Det hjemmet, det de virkelig vil ha. I tillegg til alt det andre. Vi ønsker også å tjene penger, og miljøfokuset har vi med oss også. Ja. Er det lønnsomt med sånn delemeter da? Vi mener at det er det. Vi mener at delemeter er lønnsomt i den forstand. Det skaper stor entusiasme. Jeg tror det gir en attraktivitet til prosjektet og et eierskap. Og så har vi gjort det sånn, og det kan du sikkert høre om andre prosjekter som har delemeter, at vi baker det inn i prisen om du vil. For det viser seg at hvis ikke man må betale for det, hvis man får noe gratis, så takker man like stort eierskap til det. Mm. Så dette er faktisk noe som de som har kjøpt delighet hos oss faktisk har betalt for. Og da regner vi med at den effekten også kommer til å være en heftig workshop i august, da, om hvordan dette skal utformes, tror vi da. Så vi har veldig tro på at det må koste litt da. Så vi mener at ikke bare at vi på en måte det koster, altså vi får litt dekt inn prisen, men også at attraktiviteten i seg selv gir så veldig mye mer. Mm. For dere bruker jo denne nyskapingen som skjer i prosjektet. Dere innoverer egentlig i et sånt åpent rom langt på vei. Dere er veldig gode på å kommunisere og involvere, både opp mot politikere og ut mot markedet. Da. Mm. Ja, det er litt uvanlig å jobbe så bredt og åpent og involverende i et boligutviklingsprosjekt. Ja, vi er jo nye, og vi kommer jo faktisk fra konsulentbransjen. Det er liksom meg og Olav og Bjørn, vi er 3 stykk, kom fra konsulentbransjen, og vi jobbet jo veldig mye med typ tverrfaglige, komplekse problemstillinger der. Og dette måten vi ønsker å jobbe i utviklingen av boligprosjekter. Og vi ser jo at det å involvere for eksempel politikere, eller plan og bygg, eller aktørene rundt oss, være med i FutureBuilt, det gir oss så mye. Og ikke bare nettverk, men forståelse, forankring for ideen som kanskje kommer senere, og så videre. Så vi har veldig tro på at det er måten å jobbe frem innovasjon på, og styrke liksom. Du så litt frø, og så kan du komme med ideen etterpå, og så får du litt applaus, kanskje. Ja, folk får jo det. Det får mye oppmerksomhet for de innovasjonene dere de pusher frem. Mm. Men det er små drypp, og så tror jeg sånn så det at vi er med her og jobber sammen og snakker om disse tingene, og man får en felles forståelse, og kanskje en form for begrepsapparat, da, så er man liksom sånn
alle går litt i samme retning. Og sånn som vi snakket om i stedet, sånn at du får pengene up front, du får de kanskje ja, over tid. Å blande det her inn i ikke bare prosjektøkonomien, men også i livsløpsregnskapet til både drift og til bruk av bygget og for så vidt også samfunnsutviklingen. Så det å være, for oss som store aktører, det å være en del av byutviklingen i Oslo, Trondheim og Bergen, det å, da er jo det her, det å sette standarden på noe som skal stå seg og peke vei i fremtiden viktig. Mm. Enten det er energiløsninger, eller materialbruk, eller et byliv du skal skape, så må vi sette de eiendommene og byggene vi gjør i en større kontekst. Da. Og vi er såpass store at vi burde ta samfunnsansvar også. Mm. Og skal du ta samfunnsansvar i dag for å bidra til god byutvikling, så er det der bærekraftsdimensjon og miljøriktig er en nødvendig del av det. Så det er viktig det. Mm. Og du, Tine, du representerer ikke Avanto, eller du kan snakke litt for dem i dag, men du har jo fått ganske frie hender fra Avanto i det prosjektet der, da, til å jobbe veldig inkluderende og bredt og med veldig høye ambisjoner. Og med høy risiko. Så det er jo en slags innovasjonskultur i veggene hos Avanto. Som ja. Du er vel heldig å få del av, eller? Ja, det vil jeg si. Det er jo, nå er jo Avanto også med i Grønn Byggallianse, og har jo over mange år vært en veldig tydelig aktør innenfor det grønne segmentet i byggenæringen. Så det er jo en veldig kompetent utbygger. Mm. Og det er klart at det å være så fremoverlent betyr jo også at du er oppdatert, og at du har kontaktnett som gjør at det ikke blir prosjektet, ikke blir one-off. Mm. Det synes jeg er veldig viktig at man tenker på, og der tror jeg jo igjen FutureBuilt har en veldig viktig rolle, både lokalt, nasjonalt og internasjonalt, altså at man ser ringvirkningene, fordi det er så høye kostnader og så mye innsats som går inn i å flytte seg over en dispensasjonssøknad for luftskifte i Norge, at man må nesten sørge for at neste prosjekt får litt fortere tilgang til den informasjonen. Ja. Og da er det både den her å oppleve at man er del av en mye større næring, gir selvfølgelig inspirasjon både for de som eier og utvikler, og også vi som er med på prosjekteringssiden. Ja. Ja. Jeg vil røpe ikke alt for mye hvis jeg sier at vi snakker om et nytt prosjekt som Entra, hvor blant annet det her med pass, eller, altså bygningsintegrert ventilasjon og passiv klimatisering er et av temaene som kanskje blir utforsket der da. Ja, det er riktig. Da skal vi over på både ombruk og bruke erfaringene våre fra K13, og vi skal gå inn i et nybygg med gode energiløsninger og egentlig følge med både klimaregnskapet, energiregnskapet og økonomien i det. Så det blir spennende. Jeg synes det er veldig viktig det at det er disse aktørene som går i front, og at man prøver å dele, eller la oss mindre stjele, om du vil. Men det å være åpen om det, sånn at vi kan liksom sammen, en må brøyte vei på ett område, og så kan noen andre, men at alle kan gå da i samme retning. Og det tror jeg er veldig viktig, å ikke liksom tenke på at det er en forretningshemmelighet, men at vi faktisk skal skape den innovasjonen for hele bransjen sammen. Da. Mm, mm. Det var vi litt innom tidligere i dag, og det er hvordan man kan, en pluss en blir mer enn to, hvis man tør faktisk å være frem på å dele og drive i praksis åpne innovasjoner, som dere gjør. Og Entra er jo så, den rapporten dere har laget på KA13, sammen med en del andre selvfølgelig, da, men det er jo bare helt gullvert. Det er så mange som har kastet seg over den, selv om det er 130 sider og består av masse tall. Jo, men en viktig dimensjon av det som vi har fått det sammen da, gjennom det, er jo å påskynde utviklingen på byggeforskrifter, eller i hvert fall direktoratet sitt arbeid med de regulerende bestemmelsene. At det nå kommer en veileder for ombruksmaterialer, at ministeren var ute og når han skjønte at Y-Tech 20 var gammeldags før den var realisert, for det mangler liksom rammebetingelser for ombruk, så gjør de noen grep. Mm. De letter på kravet for CE-merking, de blir praktisk orientert. Da. Ja. Og det er jo kjempebra, og det hadde vi ikke fått til uten at vi har den arenaen med både åpenbar kompetanse og den kredibiliteten som du får i et sånt nettverk som FutureBuilt er med å etablere. Da. Så det er jo kjempeverdifullt. Da måner det jo enda mer å gjøre og liksom ta litt av kampen. Da. Bare sånn litt inn på sånn, vi har jo like å se på de kriteriene våre som jeg nevnte et par ganger i dag, som på en måte setter sånne frivillige standarder som ligger langt utenfor dagens praksis. Da.
Hvordan fungerer det som for dere når vi skal designe et prosjekt, hvis dere legger en sånn i grunn? Er det på en måte, er det hjelp i på en måte å skape felles visjoner, og kan vi fungere innovasjonsdrivende? Ja, det hjelper. Du må starte her. Du må ha en ambisjon og et felles mål. Mm. Så må du ha kompetanse til å liksom håndtere det. Men så må du også skjønne hva slags utfordring gir du. Altså et nytt ventilasjonssystem, det kan du sette deg ned og planlegge og beregne og gjøre ganske grundig utvikling på. Skal du få tak i ombruksmaterialer og ta dem i bruk i det du finner dem, fordi at brukt byggevarehuset, det finnes ikke, så krever det noe helt annet. Da må vi være i stand til å jobbe på et ad hoc basis. Så det er viktig at vi vet hva vi prøver å få til, og skjønner hvordan du skal få det til, for hvis ikke så møter du veggen altså. Så du vil si noe annet? Ja, jeg synes at det viktige her er at det med å utvikle og definere disse her veilederne, at det er et dynamisk arbeid, og derfor er det så viktig at det sitter noen og holder i det. Mm. Fordi så kommer du til barrierer som du ikke visste du hadde, som du måtte bruke mye mer tid på enn det du trodde. Mm. Og det var mål som kanskje var teoretisk riktige, men som viste seg å ikke passe ikke til fasongen på bygget, men du har kanskje oppnådd noe annet. Mm. Så at man innser at den innovasjonstakten vi står oppi gjør at du må ha et fast lag, egentlig, som sørger for å holde tritt med å stadfeste hva ambisjonen skal være i en dynamisk prosess. Og når vi er ferdige med et prosjekt på arkitektursiden, så går vi videre til neste. Ja. Vi har jo ikke satt av 2,5 timer en gang til å sitte der og oppsummere og dvele over saken, og det er jo det som er kritisk, at de one-off-prosjektene blir liksom liggende i skuffa. Mm. Og det har vi jo ikke tid til. Altså, det er jo sånn sett en helt uvurderlig innsats å slå opp i alle de veilederne og også være klar over at FutureBuild er en enhet som man kan snakke med. Mm. Så hvis du ser at du har et prosjekt som ikke helt passer inn i den boksen, så betyr ikke det at det er umulig. Nei. Det betyr at man kan komme i dialog i forhold til, ok, da setter vi en ambisjon som passer for det prosjektet, men det er stadig skyhøyt. Mm. Mm. Og det er det egentlig et håp om, tenker i hvert fall vi fra prosjekteringsståset, at det kunne like gjerne vært nasjonale standarder. Mm. Fordi det nettopp samler en sånn frivillighetskorps som like gjerne beveger seg utenfor de kommunene som jobber med det. Jeg tror nok at disse guidene blir brukt i hele landet. Særlig på mobilitet så vet jeg at de er med i bruk. Ja, de blir det. Og vi ser igjen stadig disse kriterier våre brukt i offentlige anskaffelser rundt omkring i landet. Så det er jo bra. Det er jo en del av den åpen innovasjonsarenaen som ønsker å være da. Men, jeg tenkte jeg bare skulle si at vi hadde jo kvalitetsprogram i bånd, og så lagde vi, i hvert fall for Fyrstikkbakken, og det har vi begynt å gjøre i alle prosjektene våre nå, er å lage typ målbilde internt for oss og hele prosjekteringsgruppen, alle vi onboarder, de må dessverre høre på hva våre ambisjoner er, og noen ganger har vi liksom en arkitekt eller noen allerede inne på teamet, men da definerer vi det sammen. Og det skaper litt denne motivasjonen til å strekke seg bittelitt lengre. Men at vi liksom, vi har allerede pekt ut den retningen, så vi vet hvor vi skal. Mm. Men vi har veldig tro på at man må vite, ja, man må sette litt den retningen, og så må vi ha med de beste, tenker alltid vi da. Så vi må få noen som liksom virkelig, når de, hvis de leser det vi kaller målbildet vårt, eller vi setter det litt opp, og de blir giret av det, da har vi funnet rett person med på teamet. Så det handler veldig mye også om de, at alle har lyst å være med på den challengen da, som vi peker ut da. Så er dere heldige som en privat utvikler, så kan jeg egentlig bare plukke dere list, i stedet for å kjøre offentlig anskaffelse, ja, selvfølgelig. Sant nok, men jeg tror det er noe man kunne gjort selvfølgelig, å forankre mål, sånn som du var inne på. Sant? Når man, og hele tiden hvis det kommer noen nye inn, det er veldig synd å være den nye i et prosjekt som har gått en stund, og så alle er liksom der gira, og så kommer du, jeg skjønner ikke helt. Sant? Da er det viktig å onboarde de, hva er det vi skal, liksom? Jeg kommer til et spørsmål her som sier, ja, vi må jo involvere herfra til måneden, som jeg har sagt tidligere, skal vi klare å komme i mål med alle den store, og møte alle de store samfunnsutfordringene. Men her en som spør, hvor mye innovasjon og utrustning bør vi tillate oss i byggebransjen? Det som tegnes i dag bygges jo flere år frem i tid. Bør vi eksperimentere i så permanente strukturer som bolig og kontorbygg? Er det eksperiment dere driver med? Det er jo altså, både ja og nei, av og til litt for stor grad, for vi prøver alt første gangen en til en i digre former. Og det var litt av det jeg var inne på tidligere, at det å ha en
definere eller bestemme en innovasjonsarena, kanskje til og med et sted du tester ut ting, sånn at du slipper å møte de barrierene eller de praktiske utfordringene som det går an å finne ut av. Det vil jo gjøre at du får gjennomført et prosjekt innenfor normale rammer mye enklere. Men du må jo være, det er mer risiko og noe ekstra kostnader i et innovativt pilotprosjekt, åpenbart. Det må være investeringen du tar. Og, men da igjen poenget å få gjort det innenfor lønnsomme rammer totalt sett, da, for da, er det, da gir det jo mening. Vi må runde av snart, men jeg har bare lyst til å høre med dere. Vi skal over i en workshop etterpå, hvor vi skal snakke litt om innovasjon og hvordan vi kan mainstream innovasjonsarbeid i FutureBuilt. Men er, har dere noe sånn, ta en liten runde, hvor har vi mest potensial her til å bli bedre på innovasjon i FutureBuilt? I FutureBuilt? Trekk da, ja. Jeg skulle gjerne sett at det var en enda bedre link til de nødvendige kompetansemiljøene, de forskningsmiljøene, sånn som vi klarte her på Gullhaug Torg, til FutureBuilt også. Generelt. Litt generelt, fordi akkurat som du nevner nå, Per Ola, så, og som det nevnes i chatten her, så er risikoen stadig litt for høy. Og det vi har klart å få til i det forskningsprosjektet, som da på en måte er en sånn sidestrøm med både midler, virkemiddelapparatet, og kompetanse veldig skikket da, tilgang på i et vanlig prosjekt, kan teste ting. For vi mangler jo ofte brukeren. Så risikoen ligger jo i, blir det bra nok, blir det for dyrt, blir det for vanskelig, sant? Og da har du en-til-en muligheter, og du har lab-muligheter, og du har helt andre muligheter for å stressteste noen løsninger godt i forkant av at du faktisk står på byggeplass. Og jeg tror veldig mange kunne ønske seg at det var en litt, et litt enklere, litt lavere terskel over til forskningsprosjekter fra prosjekteringsmiljøene. Ja, ja. Og det ville gjerne kanskje fort vært gjennom FutureBuilt, for dere er veldig tett på. Det er litt sånn som du snakket om egentlig, da, Per-Ola, å rigge en slags innovasjonsprosjekt parallelt med selve byggeprosjektet. Og ja. Vi kanskje kunne hatt en tyngre rolle enn å initiere sånne type. Ja. Ja. Det tror jeg er veldig smart, det Tine sier. Det vil styrke og gjøre det mer sterkere, rett og slett. Og så tror jeg i tillegg til det, da, så kun er den dimensjonen som går mot å peke på barrierene hos myndighetene, altså i regulerende forskrifter, i planbehandling, for når du ender opp med at dette, du blir på en måte et bejublet prosjekt, fordi at det her er jo kjempeflott at du gjør det, og så må du sette ned og skrive en hel bok med 1000 dispensasjonssøknader for i hele tatt å få lov til å gjøre det etterpå, fordi at du blir slått i huet av regelverket. Det å få tatt opp det, der er den kreden som dere kan være med å gi noen ting om at her er ikke bare noe som utbyggerne prøver å liksom få dyttet gjennom for å få til prosjektet sitt, men det er faktisk helt reelle barriere som hemmer innovasjon og den samfunnsutviklingen vi ønsker. Og der er den kreden du kan få med å være en sånn arena er kjempeviktig. Bra. Og du er særlig god, har du noen ting? Jeg er enig med, det klinger veldig fint det begge dere sier. Jeg tenker også på deling på tvers, altså for eksempel vi som privataktør deler med en annen privataktør, at man, og det kan også FutureBuilt fasilitere, at vi virkelig deler, eller vi kunne møtt noen som har prøvd noe, ikke vi har prøvd å liksom forstått risikoen bedre, sånn at vi kan påta den da. Og delvis det går skikkelig skjeis også, sant? Dette må dere ikke gjøre, for dette gikk veldig feil. For da kommer vi videre, sant? Så her må folk liksom både dele de gode historiene, men faktisk også de dårlige, sånn at man kan bli bedre og liksom heie hverandre frem, både offentlige og private aktører. Og så ser jeg for meg et sånt drømmescenarie, sant? Der forskningsmiljø, og ikke minst planmyndigheten, eller de, sant? At man faktisk kan spille litt ball da. Vi har jobbet gjennom en hel reguleringsprosess, og vi ble jo godt kjent med plan og bygg her i Oslo etter hvert, og det ble veldig godt på et tidspunkt. Da begynte vi å få, liksom, snakke samme språk, sant? Og da begynte vi å få det til. Det var ikke sånn at det var så lett med alle disse bestemmelsene likevel, men, og vi har søkt noen disper nå, men det var, da var vi på vei, synes vi, og det var veldig artig å jobbe med. De er veldig dyktige i plan og bygg, sant? Men vi må liksom være i rett modus når vi jobber oss gjennom på en måte, for eksempel plansaken da. Først var det litt black box for oss, for vi måtte gjette, og så sa de nei, men så sa vi, kan ikke dere begynne liksom, å si hva vi skal gjøre? Og så ble det liksom en bedre dialog, og det var utrolig artig når vi kom dit da. Så bra. Bedre dialog også inn mot myndighet og kommunen selvfølgelig. Ja. Der kan vi bidra. Yes, vi må runde av det.
Og si tusen takk til dere, Tine og Per Ola og Sachiko. Veldig bra. Så ses vi igjen senere i ettermiddag, forhåpentligvis.